Lili nå var vi ikke nestleder i PFU. Journalist i Gassemagasinet Asfalt. Håkon Borud representerer redaktørene og er ansvarlig redaktør i Drammens Tidende. Øyvind Wigg er oppnevnt for journalistene og jobber i TV 2. Henrik Syse representerer allmennheten. Kjell Nyhus, sekretariatet. Ingrid Torp, sekretariatet. Ingrid Nedvang, sekretariatet. Eva Sandum representerer allmennheten. Abi Vila representerer allmennheten. Kjersti Løken Stavrum, jeg er generalsekretær i Norsk Presseforbund. Da starter vi. Den første saken er 265. Det er advokat Gunnar Kvamme på vegne av klienter mot i Tromsø. Da er det den rekkefølgen jeg har satt opp for at vi skal ta? Ok, da starter vi med sak 322. Dag Veverfjord mot Agderposten. Ja. Klagen gjelder et bilde publisert i en større reportasje i Agderposten som omhandler en lærer som reiser i timevis for å undervise. Bildet viser læreren hvilende på bussen på vei til undervisning. Omgivelsene utenfor bussen er svært utydelige og stripete. Klager er Dag Beverfjord. Det vises til at bildet er behandlet i Photoshop og på en slik måte at god presseskikk er brukt. Slik klager skjer det får leseren et klart inntrykk av at bildet er tatt når bussen er i fart, noe det ikke er. Det vises til kunstige fartseffekter i vinduene. Klager mener bildet er bevisst manipulasjon, men solgt inn til leseren som et autentisk og dokumentarisk reportasjebilde, noe som ifølge klager underbygges gjennom tekstmessige grep. Bildet er falskt, og dette er fotojuks, skriver klager. Det vises også til at bildet ikke er merket som montasje. Klager peker mot det prinsipielle ved denne klagen. Agderposten avviser brudd på god presseskikk. Det hevdes at bildet, i den sammenheng det er publisert, ikke skaper et falskt inntrykk av situasjonen det beskriver, kolon, mannen i bussetet. Det vises til at bildet er kraftig etterbehandlet i Photoshop, men at dette ble gjort for å dempe omgivelsene og lede lesernes oppmerksomhet mot det sentrale og journalistiske budskapet i bildet, ikke for å lure leserne til å tro at bussen er i fart. Avisen er mer usikker på om det burde vært merket montasje, men er av den oppfatning at bildet i den samlede presentasjonen ikke framstår som en montasje som burde vært merket. Pressens faglige utvalg vil innledningsvis gi klager honnør for å ville prøve det aktuelle forholdet. Den påklagede publiseringen dreier seg ikke om den type krenkelse som vanligvis utløser en klage til PFU. Det blir derfor ekstra viktig at redaktører, journalister og fotografer selv overvåker at de presseetiske reglene også på dette området blir overholdt. Det påklagede tilfellet gjelder bildets troverdighet. I Vær varsom-plakatens punkt 4.11 heter det «Vern om det journalistiske fotografiets troverdighet. Bilder som brukes som dokumentasjon må ikke endres slik at de skaper et falskt inntrykk. Manipulerte bilder kan bare aksepteres som illustrasjon når det tydelig fremgår at det dreier seg om en montasje». Utvalget konstaterer at bildet er etterbehandlet, og utvalget er enig med klager i at etterbehandlingen skaper et inntrykk av at bussen er i fart, mens den egentlig står stille. Etter utvalgets mening er dette en endring av bildets innhold som ikke er forenlig med god presseskikk. Uavhengig av hva som er hovedinnholdet i et journalistisk fotografi eller i en reportasje, mener utvalget at endring av innholdselementer som skaper et falskt inntrykk er uakseptabelt. Unntaket er hvis det framstår som åpenbart for publikum at bildet er manipulert, noe utvalget mener det ikke gjør i det påklagede tilfellet. Når det gjelder pressefotografiet, mener utvalget at det hverken skal fjernes noe eller legges noe til i et slikt bilde. Utvalget mener det handler om fotografiets dokumentasjonsverdi, og at publikum må ha størst mulig tillit til at pressefotografiet er sannferdig. Utvalget minner om at det nettopp er de presseetiske normene på dette området som skiller pressefotografiet fra alle andre bilder som publiseres i det offentlige rom. Selv ikke en merking av det påklagede bildet vil etter utvalgets mening gjort publiseringen presseetisk akseptabel. Utvalget har tidligere understreket at en eventuell merking uansett ikke opphever kravet om å unngå bildemanipulasjoner som ved første øyekast er egnet til å skape falske inntrykk, slik Vær varsom-plakatens punkt 4.11 må forstås. Slik utvalget ser det, skal merking bare brukes ved manipuleringer, der leseren ved det blotte øyet selv forstår at endringer er gjort. Agderposten har brutt god presseskikk. Ja, den var jo sterk og klar. Henrik,
Ja, det er en ordentlig interessant sak, og som sekretariatets utkast sier, en prisverdig ting å få på vårt bord, prisverdig av klageren, og løfte dette frem. Og her sender vi åpenbart et viktig signal. Jeg diskuterte med en pressefotograf for ikke så lenge siden, og minner om det var ikke noe jeg hadde tenkt så mye på, men det er sikkert veldig nærværende for dere i pressen. Men hvor han sa hvor lett vi kan lukse hver dag med de mulighetene vi nå har, og hvilken sterk det var da i et avishus i Oslo, hvilken sterk intern etikk de hadde på dette. Sånt gjør vi bare ikke. Vi ville aldri engang bli avslørt, men det er noe vi snakker en del om oss mellom, og det gjorde meg glad at jo. Det er man bevisst på, og da er det viktig med dette signalet også. Når det er sagt, så er det åpenbart strengt. For hvis vi tenker på mange andre ting enn pressefotografier, så tillater jo vi innenfor god presseskikk at man gjør om ting stadig vekk. Hvis jeg har lest intervjuer med meg selv, hvor det plutselig står han lener seg fremover og sukker, så jeg lente meg ikke fremover og sukket. Men så var det jeg likevel. Og hvis jeg skulle klaget på det, så ville PFU sagt, herlighet altså, litt dramaturgi må være lov, og ikke minst dokumentarer på TV, hvor for eksempel rekkefølgende ting endres. Og vi har sagt at nei, men TV-mediet krever at man, så lenge ikke meningsinnholdet blir endret, så må man kunne gjøre sånne ting. Folk som står og banker på en dør når du ikke kommer inn, og så viser jeg på det var egentlig noen der, men de skulle få frem et poeng, og da skal det være relativt grovt før vi følger det. Og det er den sistnevnte betraktningen som måtte være min eneste tvil rundt dette. Jeg synes det er et godt skrevet utkast, jeg tror det er en viktig prinsippsak på mange måter, og jeg tror ikke minst at hele Photoshop-fenomenet gjør det nødvendig å si fra noe, og pressefotografi er en egen sjanger, er vel galt ord, men et eget fenomen som skal voktes om. Så jeg er altså tilhenger av denne, eller støtter denne uttalsen, men har da denne lille uroen stilt overfor andre ting, som vi tross alt åpenbart godtar, og hvor det småendres på ting hele tiden i dramaturgiens hensikt. Takk. Ja, jeg synes det er mye vanskeligere. Jeg sitter og kjenner litt på at det er akkurat som at jeg ikke helt kjenner historikken til pressefotografiet, for at jeg reagerer veldig på hvor strengt dette er. Jeg forstår egentlig ikke helt problemet, selv om jeg absolutt har respekt for det prinsipielle i saken, sånn at man kan ikke bare avfeie dette fordi at det ikke er alvorlig nok i dette konkrete bildet, det skjønner jeg. Og jeg har respekt for det Henrik også oppsummerte nå, men samtidig så kjenner jeg litt på at det virker litt bakstreversk, hele holdningen, synes jeg, fordi ok, en ting er hva som skjer når man trykker på knappen og faktisk tar bildet. Og at man kan si etter det så er det lov å gjøre noe. Men alle de tingene man kan gjøre i Photoshop, hvertfall de fleste, kan man jo også gjøre før man trykker på den knappen, med lys og lukktid og blenderåpning, alt sånt. Og velge utsnitt kan du manipulere en sannhet, og velge vinkel kan du manipulere, alt mulig sånn. Så jeg bare opplever at det er litt sånn, for meg litt kunstig å si at bare fordi at noen har gått inn i Photoshop, da er det et brudd. Men hvis man hadde brukt 3 timer på lysretting, eller sørget for at det fremstår litt annerledes. Jeg tenker, hva gjør vi med forsidene på motebladene? Altså, alt er jo manipulert i dag. Så jeg tenker, hva gjør vi da hvis vi sier dette? Hva gjør vi da med alle de klagene som eventuelt kommer fra alle de bladene? Det er jo ikke noe sannhet i de fotografiene. Det er jo ikke, de følger jo ikke dette. Og det er jo også en del av pressen. Det er kanskje litt av poenget at det ikke skal være der. Ja, men da er vi inne i en ekstremt stor debatt når det gjelder motreportasjer. Altså, jeg tenker også portretter av helt vanlige intervjuobjekter i Helgemagasinen og sånn. Det er jo, ja, man kan bruke 2 timer på å få lyset perfekt, eller så kan man bruke de 2 timene til å gjøre akkurat det samme i Photoshop. Og da blir det bare liksom teknisk for meg at det er en forskjell, da. Men Photoshop, det står ikke spesifikt om Photoshop her, Eva. Nei, jeg bare tenker at Jo, men det står ikke noe om at det ikke er lov å bruke og gjøre og bruke Photoshop. Justere ting i Photoshop. Det er sånn det står. Ja, men det er særlig en setning som jeg reagert litt på, så det står. Hvilken setning? Hvor da er det? Det er nest siste avsnitt på side 7. Ja.
Første, det står, når det gjelder pressefotografier, mener utvalget at det hverken skal fjernes noe eller legges noe til i et slikt bilde. Og det blir men, så men, enkelt. Da, ok, ja, men da er Øyvind først. Bare avslutte. Ja. Fordi at en annen ting som jeg heller ikke forstår er helt konkret den siste setningen hvor det står at skal merking bare brukes ved manipuleringer der leseren ved det blotte øyet selv forstår at endringer er gjort. Altså for meg er det forstår jeg bare ikke. Hva det vi mener med det? At merking skal kun skje når det åpenbart, hva vitsen da? Ja, som 4.11 må forstås. Så for eksempel vikingskipet på Karl Johan, det er åpenbart noen ja, for meg blir det helt bakgrunnen da, fordi jeg har behov for en merking og blir gjort oppmerksom på noe når det ikke er så åpenbart. At det er en fotomontasje når det er liksom en løve som går på vannet, det skjønner jeg selv. Jeg har ikke lyst til å få vite når det er noe helt i grenseland. Så det kan jeg bare ikke gå om på. Det virker bare helt merkelig for meg. Ja. Men jeg vet ikke, jeg er interessert til å høre hva de andre mener, og så er jeg litt på at jeg kanskje bare må ta en dissens på det, for at for meg så stemmer det ikke. Men det kan vi ta eventuelt, jeg kan lese opp hva jeg tenker, og så kan vi bare høre om det, om jeg er helt, ja. Øyvind? Altså jeg synes jo i utgangspunktet det er bra at vi er dønn prinsipielle her. Dette dreier seg om, selv om det er uskyldig, man har lagt inn noen fartstriper, bussen er i bevegelse og hvilket den ikke er. Det i seg selv er ikke alvorlig. Men manipulasjon, det er det vi snakker om her. Og vi snakker ikke om, når du sammenlignet hva som blir redigert i levende bilder, det er en annen diskusjon, dette er en stillfoto. Og det får meg til å tenke på da de litt sånn større, de store pressefotoene som er blitt stående. Jeg satt og tenkte på han politisjefen i, hvorfor jeg fikk det i hodet, men han som i Vietnam, som skyter ned, han vietnameseren. Den type ting blir stående. Kong Olav på trikken blir stående, det er ikke manipulert. Jeg tror det er fryktelig viktig at vi holder fast på dette, at vi sier nei til det. Er det en manipulasjon, ja da merker vi det som det, da merker vi en montasje. Dette synes jeg er kjempeviktig prinsipielt, synes det er en god tekst, og jeg gir den en full stopp. Og jeg synes det er veldig bra at den går på ordet. Ha det. Ja, jeg er i utgangspunktet enig, og enig det jeg vil si. Det eneste jeg lurer på er jo hvordan vi skal formulere det, for det går jo en grense i forhold til hvordan man redigerer et foto og det å manipulere et foto. Og som jeg sa i sted, den setningen om at man ikke fjerner noe eller legger noe til, det synes jeg blir... det å redigere et bilde er jo på en måte å fjerne noe eller å legge noe til. Det kommer jo an på om man legger på lys eller ikke, eller kontrast eller... Men hvis det ikke kan godt hende at jeg tolker det litt for på en måte snevert når jeg leser det inn i den setningen. Men det viktigste må jo være at man er tro til sannheten i det man fotograferer, at man ikke lyver. Ja, og det gjør man jo ikke det, fordi at det lysetninger har jo skift, det er med hjelp av annet. Altså at du lager en stemning rundt et bilde, det er noe annet enn å aktivt gå inn og illudere en handling, noe som ikke skjer. Ja. Og det er det det er sånn. Men den skjer jo, bare kanskje noen sekunder senere. Jo, men det skjer ikke noe da, så bildet lyver vi. Herre. Kjerste, ja, litt tilbake til Eva som startet med å si at det virker bakstreversk, men du, så tar du forbehold om at ikke du kjenner historikken rundt pressefotografi, og jeg tenker på det at der har utviklingen gått motsatt vei. Altså, det var en litt sånn Texas i mørkerommet i gamle dager, og man retusjerte bilder ganske aktivt, og jobbet mye med hånda i mørkerommet. Så har man etter hvert blitt etisk mer og mer streng, og mer bevisst på hva man gjør med bildene. Så synes jeg det er viktig at dere lener dere til teksten i Vær varsom-plakaten, som jeg mener er veldig god og veldig liksom, pedagogisk viktig rettledende, fordi den sier at man skal verne opp troverdigheten til det journalistiske fotografiet, og bilder som brukes som dokumentasjon må ikke endres slik at de skaper et falskt inntrykk.
Og det er jo det som legges til grunn i denne innstillingen, at det lages et falskt inntrykk av at det skjer noe annet i bildet enn det som opprinnelig skjedde. Og så er det den siste biten som går på denne fotomontasjen, som trekkes fra den siste setningen i innstillingen. Men det hviler på den setningen som står i 411, altså manipulerte bilder, ergo bilder du merker, kan bare aksepteres som illustrasjon når det tydelig fremgår at det dreier seg om en montasje. Sånn at teksten er egentlig ganske rettledende, tenker jeg, for hvordan utgangspunktet for vurderingen av dette bildet som er klaget inn. Håkon. Ja. For meg så handler dette om din troverdighet som redaktør, egentlig. Jeg sitter og tenker på en ganske mye om saken, dette at det kom opp i, det kommer opp etter denne prisutdelingen på Sørlandet. Og jeg tenker at det pumpes bilder ut i allmennheten i millioner hver eneste dag. Og de er retusjerte, og de er endret, og de er ting er fjernet, og ting er lagt til. Og det tror jeg er en av grunnen til at vi er nødt til å gå andre veien. For at vi er snart de eneste som leverer bilder som, ja, det blir aldri sannhet fordi man kan velge vinkling av hvor man står og hvor man ikke står, og perspektiver og lyssetting og sånn. Men det er så nære som man kan komme. Og hvis de begynner å gjøre det samme som det du sier fotomoteverden gjør, og fjerner rynker og tar vekk blodsutte øynene og sånn, da er vi jo helt på ville veier. Men det er jo det da, forresten. Nei, det er ikke det jeg har lyst til å være med på. Og her tenker jeg vi legger et prinsipp som er ganske viktig for meg. For det handler om troverdigheten, og det er kjernen i det vi driver med. Uten den troverdigheten så har egentlig ikke vi livets rett, men jeg. Og så er jo da spørsmålet, hva er hensikten til Agderposten? For Agderposten sier jo at deres hensikt er å føre oppmerksomhet mot denne mannen i skolen. Det er ikke å skape inntrykk av fart. Det sier de, men jeg kjøper ikke det. Jeg mener, altså dette er sånn som, jeg kjenner ikke han fotografen, jeg vet ikke hva han er, jeg skjønte han er en erfaren fotograf. Og en erfaren fotograf ser at ved å gjøre dette så skaper du et inntrykk av fart, og jeg opplever at det var hensikten, og det er ikke sannhet. Derfor er jeg for denne teksten, så kan det godt hende være at det er detaljer jeg vil investere, men i all utsak som det er en god tekst. Lina? Nei, jeg synes det er kjempevanskelig. Jeg synes det er så vanskelig. Jeg synes det er ganske pretensiøst, det er ganske pompøst, det er liksom litt mer katolsk enn paven. Jeg kjenner at jeg blir litt galen av å lese det, jeg må bare innrømme det altså. For jeg tenker, hvis du hadde tatt denne 82 år gamle mannen ombord på en lokalbuss i fart, som ikke var på vei til gymnasiet som han jobbet på, og fotografert han der, så hadde bussen vært i fart, og da hadde det vært helt i orden. Altså, poenget mitt er, jo, men poenget mitt er at dette gjørs hele tiden, og det vet alle som jobber i pressen. Det lages manipulasjoner i forkant. Det en har gjort her er å ha justert, i stedet for å rigge bildet i forkant, så har en rigget det i etterkant. Du har garantert i fotoavdelingen i Drammens Tidende masse fotografer som forteller intervjuobjektene hva de skal gjøre på bildet. Det er manipulasjon på akkurat samme måte. Pek på denne, hold denne, les her. Sånn foregår jo hele tiden. Og det er derfor jeg mener at det blir grusomt pompøst å gå alldeles av hengselen og skaftet, sånn som Foto-Norge har gjort etter den prisen i Agder. Så jeg synes det har vært pinlig å være vittig til. Og så snakker han om dette bildet som en dokumentasjon. Det er jo ikke en dokumentasjon på noe som helst. Det er en illustrasjon til en historie om en mann som jobbet henne 82 år. Det er ikke en dokumentasjon av krigen i Bosnia eller Vietnam. Det er en illustrasjon til en historie. Det blir så
overdramatisert. Når jeg var liten, så sa min moster Beate til meg når jeg løg, så det fant meg. Min moster Beate sa til meg, når jeg løg, så sa hun, du skrøner kanskje litt nå. Og det, dette er litt skrøning, altså. Dette er ikke lyging. Vi tillater dramaturgi i alle sammenhenger, men når det kommer til fotografiet, etter at det er tatt, før det er tatt, så kan vi holde på med så mye dramaturgi vi vil. Etter det er tatt, så skal vi ikke røre en finger. Vi skal knapt nok lysne et fjes, sånn at vi kan se det på bildet. Det er, ja, altså paven har gitt opp for lenge siden. Jeg tuller ikke, altså. Så jeg synes det er vanskelig, og også at jeg synes det er vanskelig at jeg skjønner at jeg er nødt til å gå med på dette, fordi at reglene er sånn. Og det er reglene som er dumme. Det mener jeg. Jeg synes vi er, dette synes jeg er kjempedumt, fordi at vi driter oss ut. Det er pinlig å være så katolske. Ok, da har jeg tegnet meg selv. Jeg er glad for at klagen kom, og jeg er enig i konklusjonen. Og jeg er enig i hovedinnholdet i uttalsen, men jeg tror kanskje også at vi skal pusse litt på uttalsen. For det første så synes jeg, det er ikke noe stor sak, men jeg synes ikke vi behøver å si at pressens faglige utvalg gir klager honnør for å ville prøve det forholdet. De pleier aldri å gi honnør til noen klager. Og hvis vi skal begynne med det, så kan det godt hende at det er andre klager som hadde fortjent mer honnør for det å ta opp vanskelige prinsipielle ting enn dette. Så det behøver vi rett og slett ikke si. Vi kan gå rett på å si at pressens faglige utvalg peker på at den påklagede publiseringen dreier seg ikke om den type krenkelse som vanligvis utløser en klage til PFØ. Det blir derfor ekstra viktig at bla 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 bla. Det liksom holder, etter min mening. Og så tenker jeg at vi må lage en uttalelse sånn som vi alltid gjør, som er også oppleves. Ja, altså på den ene siden så skal vi si noe som er prinsipielt viktig, og som gir en viktig rettesnor, og noe som sjelden PFU, jeg vet ikke når PFU sist uttalte om det, sånn at det er viktig at vi er klare, men det må samtidig være liksom, hva skal jeg si, ikke oppleves som helt på kollisjonskurs med hverdagen. Så hvis den på noen punkter gjør det, så må vi eventuelt justere det. Og til det som Hendrik sier, så ja, det er ulikheter mellom tekst og bilde. Fordi at bildet sier, ja, vi har fryst et øyeblikk. Dere kan stole på at dette er øyeblikket sånn som det så ut. Det er bildets budskap, ikke sant? Mens en tekst er alltid formidlet av et menneske, ikke bare av et apparat. Og det er på en måte underforstått mellom avsender og mottaker at man trekker sammen språket og altså Gro Harlem Brundtland, hvis man skulle være dokumentarisk og gjengi henne, det ville bli forferdelige intervjuer, ikke sant? Sånn at det er en forskjell, det er jo liksom selve bildets særtrekk. Dette er et dokument, akkurat sånn var det, bør et journalistisk bilde være. Og da mener jeg også at Eva er inne på noe, har noen poenger, fordi at det vi snakker om når vi diskuterer, i hvert fall det Øyvind og Håkon snakker om, det er jo det journalistiske bildet, nyhetsbildet, det journalistiske bildet, det dokumentariske bildet, ikke sant? Men med de mediene vi bedømmer, de utgjør jo også litt andre sjangre, da. Og i magasinene, altså det er jo like mye manipulasjon, apropos den diskusjonen vi har, eller den historien jeg fortalte før vi begynte her. Altså hvis du sminker et intervjuobjekt som ser 15 år yngre ut, hvilket skjer hver uke, så er jo det en manipulering. Du gir ikke et ærlig bilde av virkeligheten, sånn som det mennesket så ut av det intervjuet ble laget av. Du lager utsnitt som absolutt kan uttrykke en manipulasjon, men da vil jeg jo si at det vil også kunne felles. Altså at da er det brudd på god presseskikk, hvis du virkelig liksom har manipulert motivet ditt, sånn at du gir et annet bilde av virkeligheten enn det som var det dekkende bildet. Men jeg tror, for å prøve å være litt konkret da, så vil jeg ikke kalle det pressefotografiet, for det opplever jeg som noe mer. Da det opplever jeg også som feature, altså som portrettet, som det arrangerte feature-fotografiet til en feature-historie.
Jeg ville bruke det uttrykk som står i Vær varsom-plakaten, ja. Det journalistiske fotografiet. Når det gjelder det journalistiske fotografiet, mener utvalget at verket skal... Hvor er det nå? Nå er jeg på nest siste avsnitt på side 7. Altså det, og da opplever jeg at, det, at, da, at vi legger en realitet i det, at vi på en måte... Unnskyld, hva er forskjell mellom det? Hva er forskjell mellom pressefotografi og journalistisk fotografi? Altså, i mitt hode så er pressefotografien, det er på en måte alt som pressen utgir. Også illustrasjoner, portretter, arrangerte featurefotografier, mens det journalistiske fotografiet, eller kanskje vi skal finne enda et mer spesifikt eller presist begrep, men med det er det som tas for å dokumentere noe som har skjedd. Eller en ekte situasjon. At det ikke er så presist som du kanskje nei, opplever det. Nei, men la oss få flere innspill på det. Men jeg ønsker i hvert fall at vi skal innsnevre, lage uttalsen sånn at det treffer det som sånn i min oppfatning er det journalistiske fotografiet, altså der hvor det går hånd i hånd med en reporter som rapporterer fra et sted, fra en situasjon. Og så lurer jeg på om altså det sånn som dere har tolket det til i den siste setningen, så lurer jeg på om du har tolket det litt feil, altså, eller fordi at når det står at manipulerte bilder kan bare aksepteres som illustrasjon, når det tydelig framgår at det dreier seg om en montasje, da er i min bevissthet montasjen det viktige, ikke at det tydelig framgår. Altså at Vær varsom-plakaten sier ja, det er lov å manipulere et bilde, men da skal det er når det er en montasje. Sånn at det blir feil å si at slik utvalget ser det, skal merke bare brukes ved manipulering, der leserne det blotte øyet selv forstår at endringen er gjort. Altså det er liksom feil fokus. Altså at manipulasjon, det er lov. Når det er en montasje du har laget. Men det er det som er det vesentlige, ikke liksom hvorvidt leseren helt klart ser det eller ikke. Skjønner dere hvor jeg vil, eller? Men Eva, altså, la meg starte en annen ende da. Eva har rett at det blir liksom ulogisk rart at det er lov å merke når leseren ser at det er manipulert, for da er jo halve poenget borte. Altså det at du skal merke det med montasje, det er jo for å gi en hjelp til leseren. Vi gjør oppmerksom at her har vi manipulert, og det kan man gjøre i en reportasje, nei, i en illustrasjon, men man kan ikke gjøre det i et journalistisk bilde. Jeg kan kommentere akkurat det, for det står jo i her i teksten at det kan aksepteres som illustrasjon når det tydelig framgår at det dreier seg om en montasje. Ja. Og da tenker jeg at det er noe man tydelig ser at... Ja. Bare replikk til bare det poenget. Ja, ja. Ja, for det jeg tenker er at det blir som at vi skulle si at merking med annonse er kun greit når det er åpenbart at det er annonse. Mm. Det blir jo helt sånn, ja, men hva er poenget da? Jeg føler at det er på den nivå da. Altså merking, vi gjør det for å liksom tydeliggjøre oss og forsikre oss om at her sier vi fra, dette er ikke et ekte journalistisk bilde, det er en laget montasje for å illustrere et eller annet. Men det er flere som har tegnet seg. Henrik på, og så er det Eva. Veldig interessant debatt, og særlig når mennesker hvis kjøpekraft, jeg har stor respekt for sier veldig forskjellige ting, så tenker jeg at her må jeg skjønne meg. Veldig kort først, vi sier jo av og til klager og honnør, og jeg synes det er en helt grei ting å gjøre. Vi trenger ikke å ha det med her, altså ikke noe vi ser på det, men der vi føler på en måte at klager har plukket frem noe, så har vi gjort det før. Så jeg er helt enig i det lederen sier om at sammenligningen tekstbilde, jeg tok den frem fordi den var en del av min tenkning rundt dette, men det er to forskjellige sjangre. Overfor dokumentaren og TV, der er det litt utydeligere noen ganger, for der gir man også inntrykk av ting som skjer, men for eksempel å endre en rekkefølge i noe. Men det er da noe vi også diskuterer. Når det er sagt, så er jeg enig i at dette er en egen sjanger. Jeg ligger fortsatt nærmest den uttalelsen som er foreslått, enig med lederen i de forslag til justeringer som hun nevner. Når det gjelder det aller siste, så tror jeg egentlig man kan løse det ved bare å slutte etter punkt 4.11 må forstås, punktum. Jeg tror ikke egentlig den siste setningen er nødvendig å ha med, for hvis man ser, får vi frem meningen, nemlig at det er at det ikke skal skapes falske innfri. Og så, bare til slutt, med fare for å høres grusomt pompøs ut.
Dette har med det som vi i filosofi kaller skråplan å gjøre, nemlig hvis vi tillater noe, selv om det kan synes uskyldig, så åpner vi faktisk døren for noe annet. Og det er hvor vi setter grensen, hvor når vi begynner å bevege oss ut på skråplanet, som er det vi diskuterer. For det er åpenbart at dette her i seg selv er en liten, grensende mot triviell sak. Men det er vanskelig å skille den prinsipielt fra de tilfellene hvor vi faktisk ville si at dette er en alvorlig endring av noe. Hva ville være uskyldig? Vel, jeg ble tatt bilde av for ikke så lenge siden, men det var ikke nok til en bok, så det er da jeg likte av. Det har vi da fått slått oss, og det gjør ikke jeg vil be for. Men om det hadde vært et pressbilde, så det hadde vært greit også, hvor jeg hadde med en t-skjorte, som de fant at den var litt sånn uryddig, for den hadde et bilde på seg, og så photoshoppet de bort bildet på t-skjorten. Og da vil jeg, spørre, skaper et feil inntrykk? Nei. Det er ikke sikkert, og da ser jeg bare de gjort oppmerksom på overfor meg først. Da fikk jeg sånn der, vi fant at det var litt uryddig, så vi lot den være grå i stedet for. Ville det vært godtatt som en pressefotografi? Og det er der jeg lurer på hvor hvilket side, vi tenker å avgjøre det nå, men det er det jeg prøver å finne til hodet mitt. Hva er det som ikke beveger oss ut på skråplanet? For det gir ikke noe falskt inntrykk av noe. Det var ikke noe, her gis det inntrykk av at han er i fart. Ja, men gir et inntrykk av at du har en annen person enn det du er. Ja, ikke sant, som har ikke-mønstret t-skjorte. Du blir satt i bås med de grå kjeppene. Jeg skulle ikke nevnt det eksempelet i det. Okay. I hvert fall, tilbake til ordpoenget, og jeg skal avslutte der. Det er en form for skråplansargumentasjon vi beveger oss inn på her. Det er noen ganger en tillatelig form for argumentasjon, der det faktisk ikke er tydelig at man kan sette noen grenser. Derfor støtter jeg konklusjonen her, samtidig som jeg har veldig stor forståelse for det både Line og Eva sier. Ja. Ja, Og du vet om mor også kom? Mm. Jeg synes det er kjempeinteressant det også. Jeg har absolutt veldig respekt for de sterke meningene som går på det prinsipielle. Jeg har det. Men jeg ser jo den saken her litt som samme problematikk som det vi har hatt med sosiale medier og Facebook, og det vi har hatt med reklame i det journalistiske innholdet. At det er, at vi ender opp med å liksom, vi kan ikke lage noen sånne helt konkrete ligner på at det er regler på at det, åpne Facebook-profiler, det er greit, lukke deg ikke og sånn. Vi må se på hvilken ytring er det snakk om, i hvilken sammenheng, hva er betydningen av den når den ses inn i verden. Og sånn ser jeg det litt her, at for meg så blir det mer naturlig å prøve å lage en uttalelse hvor man sier veldig sterkt noe om det prinsipielle og at det skal etterstrebes, men at vi må se på hver enkelt tilfelle og se om det faktisk er, har noen betydning. Da, for jeg tenker at når du begynner å spørre om det er greit om man flere på t-skjorten, så hvis svaret er ja, da blir jeg i hvert fall helt villedet. For jeg tenker at det er jo ikke noe bedre enn dette. Jeg synes at dette er helt uviktig. Hva så om det ikke er i fart? Altså, jeg skjønner veldig godt at du har gjort det, Lille. Det er jo mye finere enn det bildet som en illustrasjon til saken. Ja, nei, jeg har sett det. Altså, jeg er veldig enig med Line at det er jo en illustrasjon, det er liksom ikke, vi er ikke i krigen i Bosnia her, eller, ja. Og så vil jeg bare kanskje benytte anledningen til å komme med et forslag, da. Det virker veldig gammeldags også, synes jeg, å bruke dette montasjeordet, som for meg, det virker som det henger igjen fra en tid hvor man liksom la bildene opp på hverandre og monterte dem sammen, og sånn. Kanskje man skulle jobbe litt i pressen med andre uttrykk, bildet er etterbehandlet, eller bildet er manipulert, noe sånt, for montasje, det dekker liksom ikke over dette en gang, for det er jo ikke en montasje, det er jo etterbehandlet. Ja, det blir jo bare en liten detalj. Og så bare har jeg et spørsmål, er det mulig å lage det skille som Hilde er inne på? Fordi jeg tenker at det er jo en god idé. Jeg er jo enig at hvis vi kan lage en forskjell mellom de ordentlige pressefotografene, som dekker ordentlige foto, nyheter. Nei, ikke fotografer. Hvis vi liksom sier at så lenge det er sagt om det, da godtar vi ikke noen motivasjon. Men når vi er liksom inne på Helgemagasinet, og KK og henne og sånn, da er det greit. Altså der føler jeg at vi er litt sånn, det er jo det vi egentlig mener. Hvis vi sier det vi diskuterte. Nei, altså jeg mener at det vi sier her, det er noe som skal gjelde. Da kan det, er det litt andre regler for hva som er lov og ikke lov.
Nei, jeg bare vet ikke, ettersom jeg opplever at Line også er veldig på sånn, vet du hvor du skal lande den her? For jeg tenker, jeg har jo skrevet to forslag som vil representere, to avsnitt som vil representere hva jeg som eventuelt et mindretall opplever at det er riktig å si, men jeg vet ikke om det er noe jeg skal lese de. Nei, men du kan godt lese det nå, men jeg synes at vi skal prøve å diskutere litt til, fordi at jeg, fordi vi... jeg tror du, hva skal jeg si, du liksom har et større spekter på hva du tenker rundt enn det som denne klagen omfattes av. Altså dette er jo en reportasje fra om et konkret menneske i en konkret situasjon som er på vei fra A til B, og hvor hele poenget med er å skildre en mann som i en alder reiser langt to ganger i uka, men som klarer å sove på bussen, og som bruker nytter anledningen til det. Og så er det, står bussen stille, dørene er åpne, de har later som man er i fart, altså de tegner det bildet etter at etterbanen da tegner en falsk situasjon. Det var ikke det som skjedde da bildet ble tatt. Hvis det var en artikkel om bruk av bilbelte og at han ikke hadde det, og da er det liksom feil for meg, så han hadde faktisk bilbelte etterpå når han kjørte i fart, men det hadde han ikke nå. Altså, men jeg tenker at han var jo i fart i denne saken. Altså, det har bare tilfeldigvis valgt et bilde hvor han ikke var det. For meg virker det bare så utrolig uviktig etterbehandling. Da. Det har liksom ikke noe, det endrer ikke oppfatningen av historien. Nei, der, jo, det vil endre oppfatningen av historien hvis du fikk et inntrykk av at dette var at han kanskje bare var satt der og lukket øynene sine, for du så jo at du bråket rundt og bilen stod stille. Men, og så er du inne på det Henrik sa, altså et sted må grensen gå, for ellers så tøys den hele tiden. Men nå er det flere andre som har tegnet seg her. Da er det Hadi, så er det Line, og så er det Kjersti, Håkon, og så er det Ølund. Ja, vet du hva, jeg synes jeg skifter litt frem og tilbake. Jeg skifter ikke konklusjonen. Jeg er enig i at det er et, sånn som jeg ser det, så er det et brudd. Og det gjør jeg fordi at det står i, jeg er litt på denne tolkningen av det journalistiske fotografi versus fotografier generelt i pressen, og alle de fotografiene som på en måte PFU må ta stilling til. Men hvis du ser i teksten i 4.11, så står det først, det er verne om det journalistiske fotografiets troverdighet, og så presiseres det etterpå. Bilder som brukes som dokumentasjon må ikke endres, slik at de skaper et falsk inntrykk. Hva er et bilde som skal dokumentere noe? Og det er viktig, tenker jeg, for det er ikke alle bilder man bruker i pressen som nødvendigvis skal dokumentere et eller annet. Og det er når den dokumentasjonen blir falsk, at man skaper et falsk inntrykk av det man prøver å dokumentere, at det ikke er troverdig, altså at det går på fotografiets troverdighet. Ja, og hva mener du at... Kan jeg komme med et ord i forhold til teksten? Nei, det er for at han sier det henger sammen med det du sier der. Ja. I stedet for journalistisk fotografi, så kan du skrive dokumentariske bilder i det, kanskje, og så går vi rett på det. Der går vi rett opp i teksten. Ja. Ikke dokumentarisk noe godt ord, men... Altså, du knytter rett opp mot dokumentasjonsbiten. For jeg tenker, ja, det kan jeg være med på. For jeg tenker sånn som det Henrik snakket om, og her t-skjorta, altså. Hva var det slags bilde? Var det viktig å dokumentere at noe i den sammenhengen? Eller var det bare et eller annet? Et portrettbilde. Et portrett. Det var det da. Ja. Det hadde ingenting å si om du hadde hatt på deg en t-skjorte eller ikke. Det var ikke det det var snakk om, men i dette tilfellet så er det jo en historie som fortelles. Og selv om det er pirk, og selv om det er trivielt om den bussen sto eller om den var i fart, så er det skaper et falsk inntrykk. Og det dokumenterer, bildet dokumenterer og gir inntrykk av noe annet enn det.
Ingrid, det som faktisk skjer. Jeg glemte da det skulle vært før, holde. Ja, det var akkurat det med å legge til å fjerne noe som du påpekte i stad. Mm. Altså, det er jo, handler jo ikke om justeringer, det er jo i etterkant åpne og virkelig uttalelsen for, men det handler om å legge til å fjerne elementer. Man kunne kanskje i stedet for å skrive fjerne noe, skrive legge til eller fjerne elementer. Altså, det handler om at man manipulerer inn en fotball. Oi, man tok et bilde av en fotballkamp. Oi, det var ikke fotball i bildet, vi legger på en fotball. Altså, det er sånne elementer å fjerne og legge til, som det er ment her, som ikke er greit i et journalistisk bilde. Kan jeg bare kommentere alt det? Men ikke lys og farge og kontraster og... Altså, det er jo foto og sånt, og det er jo greit. Kan vi ikke bare presisere det, da? Ja, elementer. Legge til eller fjerne ting som... Ja, ikke sant? Du forandrer innholdet i bildet. Nettopp. Innholdselementet står litt opp. Hvor er du nå? Hvor var det du foreslår? Nei, når det gjelder det journalistiske fotografiet, mener utvalget at det hverken skal fjernes noe eller legges elementer til i stedet for noe, for da kan jo sånn altså at det høres ut som man ikke skal legge på fargenga, altså hvis man skal forsterke litt eller man skal liksom, for det forandrer ikke innholdet på den måten som en fotball gjør da, eller buss i fart for eksempel. Det her er vi må bare presisere hva man kan legge til ikke, eller hva man ikke skal legge til eller vi kan vente, da er det Kjersti elementer på det punktet om manipulering og merking. Så altså, montasje er noe formuleringen i Vær varsom-plakaten, fordi det henger liksom, igjen til etter en tid. Og denne merkingen av bilder var jo noe man begynte med da man kunne begynne å klippe og lime i bilder og sette på et hue som ikke tilhørte den som var fotografert og sånn, så redda man seg liksom inn med å sette på denne M-en. Så har det overlevd en forståelse av at den M-en kan brukes, men det er veldig utydelig praksis på hvordan den, når og hvordan. Og dette er nok en god anledning, har vi tenkt, til å liksom være litt klar beskjed på hva, når er det M-er er greit og når er det ikke er greit. Det jeg tenker at det er viktig at dere har obs på, er at man, ved å si at det er greit å sette på en M, så kan man jo derigjennom åpne for manipulering av bilder, så hvor du ikke ser hva som er manipulert. Og da, da har man åpnet vinduet uten at det var det som faktisk var meningen med denne behandlingen, tror jeg. Mens det å tenke at den M-en skal egentlig være overflødig, fordi du skal kunne se at dette bildet er utsatt for en endring som du kan identifisere selv hva innebærer, så er dette utydelige M-regimet kanskje blitt litt mer avklart da, etter denne runden. Ja, men det er mulig vi kan se på den der siste, om vi kan formulere det sånn at det er... At vi varetar det, at vi ikke nå derigjennom åpner for at det kunne vært greit hvis det bare hadde vært en M, for da har vi ikke varetatt troverdigheten likevel, så lenge det da er et dokumentarisk eller journalistisk fotografi. Håkon? Ja, så jeg skjønner jo at jeg står i fare for å bli klistret til den pompøse delen av fotomodellen. Det er allerede skjøt. Det skjøter da. Det er godt sett sånn. Og da må jeg si noe. Det er selvfølgelig sånn at jeg er jo helt enig at den der debatten som har vært på Sørlandet til den fysioteringen, den er jo går over stopp og stein, og der er jo så mye følelse at det er jo helt lattelig. Og denne saken er ikke spesielt viktig, denne ene saken, og så sa Henrik det veldig bra, hvor det er liksom, hvis vi sier at dette er ok, da er vi jo på vei da. Da er vi på vei til å gjøre det vi ikke skal gjøre, og det er nemlig det som er aller viktigst for meg som redaktør, det er vern om det journalistiske fotografiets troverdighet. Det er det eneste det handler om for meg. Det er det vi som må gjøre, og det er bare vi som kan gjøre det, vi som er redaktører sammen med vår stab, og hvis ikke vi er tydelige på det, da sklir det her ut. Det er jeg helt bombesikker på. Og det gjelder for øvrig også om du hadde satt en mann på en annen buss i fart og sagt at nå er han på vei til Tønsberg, og så var han egentlig på vei til Vennesla. Det kunne vi heller ikke gjort. Det er også feil. Men den saken har vi ikke her. Vi har denne saken her, og jeg mener, jeg tror ikke på den hensikten som, hva er avisa heter igjen? Avideposten. Den hensikten de sier at dette var det eneste grunn til å gjøre dette var for å bringe, få denne mannen mer frem og bakgrunnen mer bak. De ønsket å skape et inntrykk av fart, og det var det ikke. Og da, hvis vi sier at det er ok, så verner ikke vi om journalistisk fotografisk troverdighet, uavhengig om denne saken er viktig eller ikke. Derfor er jeg veldig glad fordi at vi har fått noen diskusjoner nå.
jeg tror faktisk jeg enig med Hilde at det presser, at den der pressefotografiet er kanskje ikke så veldig bra, at det må være det journalistiske fotografiet, eller at vi bruker teksten, altså det som står i Vær varsom, at vi også bruker det inn i teksten der det er. Gjerne kommer på dokumentasjon der, og hvis vi får til det, kanskje pressefotografiet, det er så mye mer. Og nå snakker vi om nettopp det som står i første setning i Vær varsom, det journalistiske fotografiet til å være det. Journalistisk fotografi, det er et fotografi som først og fremst dokumenterer noe. Det er ikke alle disse støttebildene vi har med enspalta tryner og alt mulig hva det måtte være, ikke sant? Det er ikke det. Det er den dokumentasjonen. Og dette er dokumentasjon. Det er det bærende bildet i den saken. Det er det ikke noe tvil om. Og det er derfor jeg er veldig... Jeg mener vi må være tydelig, og så er jeg kanskje litt sånn, jeg skulle ønske vi hadde en viktigere sak å være så tydelig på. Men det kan ikke stoppe oss fra å være tydelig. Nå går vi inn for å... Nå er det Øyvind, og så er det Line. Og så kan Eva komme til å si om du ønsker deg å ha en lisens. På en måte så vil jeg si til Line at jeg er litt glad for den utblåsningen du valgte, for da måtte jeg gå i meg selv enda en gang. Men det hjelper meg ikke til å endre noe standpunkt over hodet. Og hvis jeg er både pompøs og katol, så lever jeg godt med det. Men jeg synes det er viktigere å være prinsipiell, så det holder jeg fast på. Jeg har ikke fått med meg hele den debatten, kanskje heldigvis. Jeg har ikke lest igående dette som dere var viser til, at den ble pompøs av debatten og så videre. Jeg har lest det som jeg ser et bilde. Helt enig, det er jo ikke et alvorlig bilde, men vi bruker den som en prinsipiell sak. Og det er også kjempefint at vi går nøye inn i teksten, som man tar til ordet for nå. Så at denne blir stående, og den blir stående som en prinsippsak. Da blir det enda mer nøye med å bruke de riktige uttrykkene, de riktige ordene. Det støtter jeg fullt ut. Så takk for at du brøtte din ord i skråplanen. Jeg har aldri hørt det før, men jeg synes det er... Jo, det har du, Øyvind. Det skråplanen han beskriver har du hørt på, helt sikkert. Hmm. Altså, det er alltid opplysende å lytte til en diskusjon, så det har vært veldig fint. Og det som plutselig ble klart for meg her nå, det er at den bestemmelsen som vi henger oss på 4.11, der står det bilder som brukes som dokumentasjon, må ikke endres slik at det skapes et falskt inntrykk. Mm. Og det falske inntrykket som skapes, det er at bussen beveger seg. Ja. Men det er jo ingen tvil om at den bussen har beveget seg. Den bussen har jo kjørt den fra hjemme hos denne mannen og til toppidrettsgymnaset. Bussen har vært i bevegelse. En har ikke skapt et inntrykk av at stillestående busser i Vestfold beveger seg. En har ikke skapt et inntrykk av noen ting som helst. Og derfor så tror jeg faktisk at jeg må bli med Eva på distansen, for jeg mener at det er feil å felle dette bildet på den bestemmelsen. Bussen har beveget seg der. Det er ingen tvil om det. Vi ser reportasjen av at mannen kommer frem. Jeg ser ikke bort ifra at det er fotografen som har oppfordret tysk læreren til å gi han en klem når han kommer, og kanskje fotografen har bedt han om å gå ned den trappen, så tar jeg bilder av det her. Men det er altså ikke på bordet vårt. Interessant nok. Men det at bussen står i ro når han sekunder etterpå beveger seg, det synes jeg er tullete at vi har brukt så mye tid på. Jeg blir med på distansen, Eva. Du vet jo ikke hva den blir. Ingrid? Ja, men da blir det jo sånn i andre bilder. Ballen har jo alltid vært der, eller i krigen så har det alltid skjedd, det har jo alltid skjedd. Da. Jo, men vi holder hele tiden på å diskutere og betydningen og omfanget, og altså krenkelsen og omfanget av overtrampet. Kjersti? Det er ingen krenkelse. Den bussen, så vidt jeg forstår, da et
ettersom bildet er endret, har ikke beveget seg enda på det tidspunktet han går på bussen. På det tidspunktet bildet har tatt, så har den enda ikke vært i bevegelse. Det kan være bare for å gå inn i, det står at han går på i Arendal, og når vi nå vet at bussen står stille, så har den ikke vært i bevegelse på det tidspunktet bildet der tatt. Men jeg synes ikke det er viktig, fordi den bildet gir inntrykk av at noe skjer som ikke har skjedd. Ja, skal du si stå ro eller i bevegelse, er det viktig. Vi har jo innstilt på brudd, så vi mener jo at det er en endring i et budskap som er vesentlig. Oh, men altså, dette er fair enough. Altså, her er det to syn. Noen vil være strengere på hva som er lov å gjøre med et journalistisk bilde som skal dokumentere en hendelse eller en situasjon, enn det andre er. Så det er fair enough hvis dere lager en dissens. Jeg håper bare at den dissensen ivaretar bestemmelsen i hver varsomplakaten. Altså en anmodning om at det ikke går for langt. Da er det Eva. Nei, jeg vet ikke om jeg har ikke noe mer å si. Nei. Flin og jeg eventuelt må... Ja, men da får dere snakke om, kan dere snakke om det i pausen, og så kommer vi tilbake. Sikkert, ja. Men som svar til det du sa, ja, altså mitt forsøk har vært å egentlig poengtere at vi skal være strenge, men at skjønner kanskje heller må ligge liksom betydningen i konkrete bilder i sin sammenheng, mer enn at det er rødt før eller etter, at avtrekkeren er, altså at bildet er faktisk tatt da, ved å trykke på knappen. Så jeg har prøvd å bare formulere en sånn at vi kan ikke la skille være mellom hva som er mulig å gjøre etterpå og hva som er mulig å gjøre før. Vi må vurdere tilfellet, og her mener jeg da at det ikke skaper et falskt inntrykk, for det er, historien er en mann på en buss, på vei fra A til B, og det var jo sannheten, og det forteller bildet meg. Jo, men det står ingenting i denne uttalelsen som kan leses som at hvis du bare gjør det først, så er det mest lov. Det er ikke stokk i det hele tatt. Denne gangen har vi en bedømmelse av et bilde hvor ting har skjedd i etterkant. Du kunne tenke deg at neste gang får vi en sak på bordet hvor det er manipulert nå i form av hva slags billedutsnitt som er tatt. Eller noe som er lagt inn i en situasjon som egentlig ikke var der før bildet ble tatt. Altså det jeg synes du leser, altså du leser denne uttalelsen, du legger noe annet i den enn det som ligger her. Henrik? I likhet med Håkon så er jeg ikke spesielt glad i kompleksitet, så jeg har også gått til meg selv her. Så har jeg et forslag som gjelder det avsnitt som begynner med når det gjelder, som jeg hvor jeg forsøker å ta inn noe av det som er sagt. Jeg er ikke sikker på dette her, men jeg bare kaster ut nå som jeg er kommet til tekstfasen av behandlingen. Når det gjelder dokumenterende pressefotografier, det vil si fotografier som dokumenterer noe som skjer, mener utvalget at verken skal fjernes eller legges til elementer i et slikt bilde. Utvalget mener det handler om fotografiets dokumentasjonsverdi, og at publikum har størst mulig tillit til at fotografiet er sannferdig. Overtrampe i dette tilfellet er selvsagt relativt lite, og sett i forhold til det som dokumenteres, uviktig, men prinsippet er det samme, publikum. Det synes jeg er bra. Bortsett fra, jeg vil veldig gjerne at vi bruker det journalistiske bildet, og ikke pressefotografiet. For pressefotografi, det er... Altså, hva er det? Jeg har det notert her. Så da kan man si, når det gjelder det journalistiske bildet, det vil si fotografiet som dokumenterer noe som... For jeg vil få med dette med dokumentering, men det er mulig vi kan... Det kan vi sitte og finpuste på etterpå en person. Selv om det er noe veldig omfolkning hva som faktisk er en dokumentasjon av noe som skjer, det trenger heller ikke være krigen i Bosnia. Det kan også være bare en mamma hjemme på kjøkkenet, ja, som heldigvis i bildet ser 20 år yngre ut. Ok, men nå er vi ferdige. Altså her så... vi tar finpuste på denne behandlingen etter en pause. Men sånn som det ser ut, så kommer denne til å bli vedtatt i litt justert form, men med liksom helt tydelig samme substans og samme konklusjon, mot to stykker som lager en dissens, som har en litt annen ordlyd. Jeg har ytterligere noen språk egentlig. Ja, men det kan vi ta når vi kommer tilbake til teksten. Det var det. Da er det... Er det da Gunnar Kvamme mot i Tromsø? Nei. Nei, det er det ikke. Hvorfor må du snu? Rekkefølgen? Jeg liker ikke når du snur. Noen vil snu tallrekkefølgen. Det er Nordbank AS med daglig leder Stig Jørgensen mot Alpaposten. Det stemmer.
Klagen gjelder en artikkel i Altaposten på nett og papir om en arbeidskonflikt i selskapet Nordvakt AS. Klager er selskapet ved daglig leder. Han mener Altaposten har opptrådt i strid med god presseskikk ved ikke å ha vært tilstrekkelig kildekritisk overfor konfliktens motpart, den avskjedigede ansatte. Klager viser ellers til at han ikke fikk tilstrekkelig anledning til samtidig møtegåelse, og at avisen ikke hadde kontrollert opplysninger, noe som førte til at artikkelen inneholdt flere faktafeil. Altaposten avviser klager på alle punkter. Det anføres at det dreier seg om en arbeidskonflikt som avisen må ha full anledning til å omtale. Avisen viser videre til at den har unnlatt å fokusere på en mulig personkonflikt, men konsentrerer seg om den påståtte arbeidskonflikten som Arbeidstilsynet skal granske. Med hensyn til påståtte faktafeil vises det til at klager ikke har gjort noe for å få disse korrigert, og at de i alle fall ikke er så alvorlige at det innebærer noe etisk overtramp. Pressens faglige utvalg vil, i likhet med partene, fastslå at Altaposten var i sin fulle rett til å omtale den påståtte arbeidskonflikten. Klager opplever den påklagede artikkelen som negativt vinklet og ubalansert. Utvalget vil imidlertid understreke at både kildevalg og vinkling er presseetisk akseptabelt. Når det gjelder klagers anførsel om faktafeil og manglende kontroll, er utvalget av den mening at disse påståtte feilene ikke er så alvorlige at det innebærer etisk overtramp. Klager er intervjuet om sentrale forhold knyttet til arbeidskonflikten, og utvalget mener avisen har sannsynliggjort at den har oppfylt kravet i varvarsomplakatens punkt 414 om rett til samtidig møtegåelse. På ett punkt vedrørende spørsmålet om det eksisterte en arbeidskontrakt står ord mot ord med hensyn til om dette ble forelagt klager. Utvalget kan derfor ikke ta stilling til dette, men vil vise til at klager ikke tok kontakt med avisen i etterkant for en eventuell korrigering. Utvalget vil ellers konstatere at det i artikkelen er tatt helt nødvendige forbehold, og omtalen av konflikten framstår derfor samlet sett som tilstrekkelig balansert. I tillegg kommer bekreftelsen fra Arbeidstilsynet om en mulig kommende gransking. Altaposten har ikke brutt god presseskikk. Henrik? Ja, jeg leste om hovedelementen i klagen før jeg leste artikken. Og da jeg leste klagen, så opplevde jeg at dette her, det ser jo alvorlig ut. Men da jeg leste artikken, mener jeg at den er jo balansert. Skrevet med mange forbehold lagt inn, gir leseren veldig tydelig bilde av at her vet vi ikke enda hva som er saksforholdene, og de som skal vurdere det tar alle forbehold. Og det gjør at jeg opplever selv, i lys av de klagepunktene som jeg trukket frem hvor klageren har et poeng, at jeg kan ikke se at Altaposten har blitt god presseskikk. Når det er sagt, så er det ett punkt her hvor vi er litt unøyaktige. Og det er i det store avsnittet som begynner med klager opplever, hvor det står på ett punkt vedrørende spørsmål om det eksisterer en arbeidskontrakt, står om motor. Men det stemmer ikke helt, for det er på to punkter. Det gjelder også det med arbeidstiden, sammenhengende arbeidstid. Og det oppleves som ganske viktig for klager. Fordi det står tross alt at de har sammenhengende arbeid på 32 timer. Jeg vil ha opptatt at det ikke at de står der og dirigerer trafikken hele tiden, men at de altså er på vakt 32 timer. Og dette er klager veldig tydelig på at dette har vi ikke fått forelagt. Og hadde vi fått, eller snarere, vi ble forelagt og vi sa at det er jo helt urimelig. Og så svarer avisen tilbake at det hadde vi sagt det, så ville vi selvsagt hatt det med seg. Det er noen klassisk god motor. Og ikke vet, jeg vet noe av det som har rett her, for jeg tror det er en misforståelse. De har ikke hørt ordentlig på hverandre eller et eller annet sånt noe. Men vi må få med det også. For ellers vil klageren mene at det er noe vi ikke har sett. Jeg synes ikke det endrer konklusjonen. Hører gjerne hvis andre mener at det er så alvorlig at de gjør det. Men det betyr rett og slett at setningen trenger å omformuleres på en måte. På to punkter, vedrørende spørsmål om det eksisterte en arbeidskontrakt, og spørsmål om sammenhengende arbeidstid, står ord mot ord med hensyn til om dette ble forelagt klager. Så synes jeg at det er greit det med fortsettelsen. Det er noe vi av og til er inne på. Ja, men de tar jo ikke fra noe etterpå. Så sier vi av og til, ja, men det oppveier ikke det opprinnelige bruddet. Men her er det jo åpenbart en type nyhetsdekning, hvor vi må forvente at hvis de så dette, så ville de bruke anledningen til tidssvar i henhold til 4.15. Og da vil jeg i hvert fall si at det svekker klagers sak at de ikke har gjort det, for dette er ikke en klager man må kunne forvente at de ikke er i stand til det, og heller ikke at de har blitt presset eller behandlet av medier på en sånn måte at de har gitt opp helt eller nyttig ikke å komme til ordet eller et eller annet sånt nå. Og da synes jeg det er relevant. Det er ikke alltid relevant, for det er parter hvor det å forvente av dem at de skal følge opp er å kreve for mye av dem, men her er det ikke det, og da synes jeg det er relevant. Og det er det jeg har ventet ned på, i hvert fall er interessert i å høre om andre ser noe annet i saken. Ha det. Ja, det er akkurat det jeg også tenker er litt
springende punkter, er det greit å si det at du fordi du ikke har fulgt opp med tilsvar etterpå, og derfor så kan vi ikke liksom vurdere om samtidige møtegåelse? Synes vi blander kortene ditt i denne saken litt, eller muligens? Jeg hører hva du sier, Henrik, men jeg lurer på, det er jo kanskje også i denne saken en han arbeidsgiver, for det er først han dansk, så han skriver jo på noe særlig godt, han kan ikke skrive et innlegg på norsk i aviser. For det andre så er det jo en pinlig, altså det er jo en sak han ikke vil ha publisitet om. Han ønsker jo ikke at dette skal bli en sak som liksom verserer i aviser i frem og tilbake i en lang debatt. Så det er jo gode grunner for ikke å gjøre noe etterpå også. Men hva er konklusjonen det? Nei, altså det jeg lurer på, det jeg er litt usikker på, det er når vi sier sånne ting som at i det siste utvalget kan, altså i nest siste avsnitt, utvalget kan derfor ikke ta stilling til dette, men vil vise til at klager ikke tok kontakt med avisen i etterkant for en eventuell korrigering. Så fordi han ikke har tatt kontakt med avisen i ettertid for å korrigere, så kjøper vi bare den her ord mot ord greia om at... Nei, vi gjør ikke det. Vi skriver jo helt tydelig, står ord mot ord. Ja, men jeg synes at klager har jo også i klagen henvist til selve brevet fra han fyren det snakker om, der han selv sier at han har en kontrakt. Og så sier han, hvorfor har ikke avisen hengt seg opp i det? Han sier jo selv at han har en kontrakt, burde ikke dere se det, men så sier han at han samtidig ikke har en kontrakt. Og det burde vært åpenbart for å vise at noe er feil. To ting. Det ene er at det er altså en ganske standard formulering. Står ord mot ord, så kan jo ikke utvalget felle et medium. Det er på en måte innarbeidet. Og så er det ikke, står ikke et ord mot ord om det forelå en arbeidskontrakt eller ikke. Det er ord mot ord om dette ble forelagt. Avisa, eller det er forelagt klager. Okay. Ja, altså, det er ikke noen diskusjon om det er arbeidskontrakt eller ikke, men om det blir forelagt. Mm. Det, ja. Andre? Nei? Altså, da, hvis vi diskuterer ikke mer enn det er grunnlag for, kan ikke vi, jeg foreslår vi slutter oss til det tillegget Henrik foreslår, og at du bare kommuniserer direkte om det, vi bør ikke ha den tilbake på vårt bord. Men det er et viktig punkt, jeg hadde bare tatt for å ta det, for det vil være tilfeller hvor det at en klager ikke har fulgt opp, ikke fritar avisen fra en selvstendig ansvar. Ja. Men her tror jeg det er greit. Da er det 265. Advokat Gunnar Kvamme på vegne av klienter mot i Tromsø. Ja. Klagen gjelder en artikkel i avisen i Tromsø lørdag 7. september som omtaler en såkalt ulovlig bygd steinmur på tomter der to hermetegn FRP-topper skal bygge hus. Naboene hadde protestert og byggingen var stoppet. En av naboene krevde at muren skulle rives og lurte på hvorfor kommunen dvelte. Det ble spekulert i om loven var lik for alle. Kommunen fikk svare på kritikken, og det fikk også en av de to politikerne. Klager er advokat. Han klager på vegne av de to omtalte politikerne. Det reageres på at FRP-topper omtales som byggherrer og tomter de ikke har overtatt ennå. Klager mener det gis et inntrykk av at de to politikerne driver med ulovligheter, og det insinueres ulikhet for loven. Det vises også til klanderverdig kildebruk, og at bare en av de to omtalte fikk tilbud om samtidig møtegåelse. Klager reagerer ellers på tidspunktet for publisering, siste avisdag før valgdagen. Det anføres at omtalen gjelder privatrettslige forhold, og klager mener det var unødvendig å identifisere. I Tromsø avviser klagen. Avisen mener det er irrelevant at de to politikerne ikke formelt hadde overtatt tomtene, da det på publiseringstidspunktet var klart at de skulle bygge der. Videre anføres det at avisen fant det selvsagt å identifisere, og at ikke et forestående valg kan hindre avisen i å gjøre jobben sin. Når det gjelder i møtegåelsesretten, vises det til at den ene uttaler seg i artikkelen.
Den andre ble ringt opp samme dag artikkelen ble publisert, men ønsket ikke å kommentere. Når det gjelder kildebruk, skriver avisen at den var klar over den tidligere konflikten, men at det avgjørende var at kommunen hadde valgt å stoppe arbeidene. Pressens faglige utvalg vil innledningsvis fastslå at de i Tromsø var i sin fulle rett til å omtale tomtesaken og hvem som skulle bygge og bo på tomtene. Utvalget har flere ganger uttalt at politikere må akseptere et sterkere kritisk søkelys enn andre, også når det kritikkverdige gjelder forhold av mer privat karakter. Utvalget minner om at en byggestopp ikke er noen privatsak, men en sak av allmenn interesse. Selv om utvalget ser at avisen kunne vært noe mer presis i titel og eller ingress, når det gjelder hvem som hadde ansvaret for grunnarbeidet på tomten, merker utvalget seg at dette kommer tydelig frem i brødteksten og underartiklene. Utvalget viser ellers til at kildebruken er åpen, har bredde og relevans og er underbygget av et kommunalt vedtak. Når det gjelder tidspunktet for publiseringen, er utvalget av den oppfatning at dette ikke kan være i strid med god presseskikk. Det vises her til redaktøransvaret og at det kun er redaktøren som kan avgjøre når en sak skal publiseres. Derimot konstaterer utvalget at en av klagerne ikke har fått benytte seg av sin rett til samtidig møtegåelse. Det er også denne klageren som fortsatt er oppfattet av byggestoppen. Slik utvalget ser det, er det ingen tvil om at det i artikkelen skapes et inntrykk at klageren har bygd ulovlig, og at det stilles spørsmål ved om ikke loven gjelder for ham. Dette er sterke beskyldninger som utvalget mener han skulle fått svare på i artikkelen. Utvalget viser til Varsomplakatens punkt 414, første ledd. De som utsettes for sterke beskyldninger skal så vidt mulig ha adgang til samtidig møtegåelse av faktiske opplysninger. På dette punkt har i Tromsø brukt god presseskikk. Håkon? Ja, jeg synes det er en god uttalelse her. Og så får vi vel bare sukke igjen da, over at man går den fella at man ikke ringer folk, altså, og tar kontakt med folk. Og her er det enda mer uforståelig hvordan man faktisk snakker med den ene FRP-representanten og ikke den andre. Måtte alt overmål den FRP-toppen, i den grad man kan kalle Bjørn Gunnar Jørgensen for FRP-topp, er den som er mest viktig i konflikten. Det er han som hadde huset bak muren, ja, ved siden av muren. Ja, der hvor det fortsatt tomt, ikke var helt bestemt på som det skjer. Så er jo alt dere, vi er jo vant til å høre at politikken kan stå for valg og alt det andre er helt uproblematisk, men det er den ene lille ting, og det er så merkelig at vi ikke kan skjønne at når noen ganger på noen så må de faktisk få svare for seg. Det er Henrik. Nei, jeg er helt enig i det som ble sagt her. Det er klart det er en del andre nøyaktigheter også. Klagen er jo for så vidt korrekt på det punktet, at det er flere inntrykk som skapes. Men også det ville også blitt løst hvis man hadde en ordentlig møtelåse. Altså hvis det faktisk var jo veldig klart at vi sier dette og dette om den måten det sies at det utnytter posisjonen deres på, så ville det gitt en helt annen balanse, så ville det egentlig løst veldig mye av det andre også. For jeg lurer litt på med saken om det ikke bare var på V-punkten, og det også er noen av de andre unøyaktighetene. Men ser at det er tolkningsspørsmål, det er veldig viktig at sånne byggesaker kan diskuteres, at man kan få frem kritiske punkter. Så derfor har jeg stått meg til ro med den fine formuleringen, selv om utvalget ser at avisen kunne vært noe mer presis, at det holder der, og at vi konsentrerer det rundt 414. Så da har jeg egentlig bare det at det er jo en utmerket tekst, men at det fortsatt er komma når det er bisetning for en hovedsetning. Når det gjelder i møtegåelsesretten, komma, så er to steder når det gjelder setning. Så noe må jeg ha å si, liksom. Det er ikke stort. Jeg synes også det er en god uttalelse som jeg støtter. En språklig ting. Jeg egentlig ble veldig usikker da, når ikke Henrik har pekt på det, men sjansen ligger med. Helt, altså, første setning, så står der en såkalt ulovlig bygd steinmur. Skulle ikke det vært en angivelig? Ja, det skulle det. Ja. Det var dumt at ikke du så den. Jeg regnet liksom at det var veldig bra. Det er ingen annen som har tatt det seg. Jeg må lure på en ting. For jeg har skrevet, men jeg tror ikke, klart jeg vil finne begrunnelsen for det, for jeg husker ikke akkurat hvor jeg hadde lest det. Men jeg bare stilte spørsmålstegn ved, altså vi sier at de som utsetter for sterk beskyldning skal så vidt mulig ha adgang til samtidig møtegåelse. Men så har jeg skrevet, men hvis han ikke ønsker å ha avslått og kommentere. Det var etter.
Men det var etterpå. Det var etterpå. Okay. Ja, okay. Det som dumt, for han hadde gjerne sagt nei hvis han hadde spørt. Jeg bare lurer på... Ja, men det var greit. Jeg synes også utdannelsen er god enig konklusjon, men jeg lurer på en ting. Skal vi, altså i nest siste avsnitt, så når det gjelder tidspunktet for publiseringen, er utvalget av den oppfatningen at dette ikke kan være striden med god presseskikk. Det er jeg enig. Men skal vi si, det vises her til redaktøransvaret, at det kun er redaktøren som kan avgjøres når en sak skal publiseres? Ja, altså, ja, det er det jo. Men jeg tror jeg kan tenke meg en situasjon hvor tidspunktet for en publisering kunne rammes av bestemmelsen om varsomhet, varsomhet og omtak i innhold og presentasjon. Jeg tror jeg kunne det også. Jeg synes kanskje at det er litt for bastant og nærmest sånn... Ja, men det ville likevel vært du som bestemte når du skal publiseres. Ja, jeg er enig i det. Det er ikke valget som bestemmer når du publiserer. Nei, jeg er helt enig i det. Altså, men veldig, veldig... En redaktør kunne bli felt. Selvfølgelig. Ja. For å ha publisert. Ja. Da må jo vi kunne si at... Det kan være i strid med god presseskikk, sånn som de to setningene er å lese, så er det at dette er ikke i strid med god presseskikk, fordi at det er redaktøren, det er redaktøren som bestemmer når ting skal publiseres. Skulle du si noe til dette? Nei, jeg vil bare støtte det, for jeg tenkte meg sånn om det ble en sterk kritisk artikkel om en person dagen før vedkommendes begravelse. Da blir vi åpenbart til å gå inn med tiden. Og derfor så ble det kutt og stryket den, slik at den ikke kunne bruke ut og senere. Hør det, jeg stryker den setning. Da er vi ferdige med det vi skulle ha åpent.